Velkommen til vår fantastiske rullehall. Dette her er da altså siste innspurten på dugnad. Vi har en gjeng med ungdommer her som står på og jobber. Siste finpuss og finish før åpning på lørdag. Velkommen inn. Kom inn og se rullehallen vår. Ja, mitt navn er Kristoffer Gode. Med i styret i rulleforeningen her i rullehallen. Og jeg har skatet siden jeg var 12 år gammel og brenner fortsatt på sporten. Jeg blir aldri lei. Blir aldri lei av skating. Skating er noe som jeg tenker på, noe som jeg brenner for. Det er en skikkelig passion og lidenskap, og jeg kommer til å skate til jeg havner på gamlehjemmet. Skating er veldig sunt både for kroppen og for den mentale helsa, kan vi si. Du holder det frisk og ung, og det er... Men det er også litt farlig sport. Man kan selvfølgelig skade seg, men som regel så går det bra. Så definitivt har det en sunn aktivitet å holde med, som jeg anbefaler til alle å begynne med. Skating er jo en sport der du virkelig har mulighet til å være kreativ, til å finne litt din egen identitet. Det er ikke en organisert sport, slik som fotball, der det er veldig faste ramme og regler. Dette her er en sport der du er helt fri til å finne på din egen triks, til å gjøre din egen triks slik du selv vil. Så skating er en sport som er veldig attraktiv for kreative folk. Altså det er definitivt en sport som tar litt tid å lære. Sønnen min på 11 år blant annet, han brukte noen måneder på bare å finne balansen. Men en gang han fant balansen, så begynte triksa plutselig å komme ganske fort. Så det tar litt tid å lære. Det er ikke en sport som... Altså det er en sport som må gi litt tid, for å si det sånn. Det er det. Definitivt. Jeg begynte å skate i sommeren 2019, for jeg så veldig mange videoer av en veldig kjent kanal som heter Braille Skateboarding, og det inspirerte meg til å begynne å skate. Det er vanskelig, men man lærer over tid, og jo mer tid man bruker på skate, jo bedre blir man. Det betyr veldig mye å få en plass som rullehallen, for det er ikke så mye skate i sted her i Ålesund. Man må liksom skate litt på gata, og det kan være litt kjedelig av og til. Jeg har tenkt å bli proffskater da. Det kan ta veldig kort tid til veldig lang tid. Stefan Jakobsen, han er initiativtakeren. Han er ildsjela bak dette prosjektet her nå. Han er den som fikk denne motoren i gang. Han er også en veldig kjent skater i norske skatemiljøet. Og Stefan fortjener virkelig en applaus for den innsatsen jeg gjorde her. Altså. Så bra jobba, Stefan, kan vi si. Jeg er en gammel skater som ja, er født og oppvokst i Ålesund, men jeg har bodd 17 år i Oslo. Skater vel semiprofesjonelt i 10-12 år i Oslo. Flyttet hjem nå for 2 år siden, og da stoppet skatingen fullstendig, for her var ingen plass å skate. Så, etter å fiske litt etter litt penger og litt kontakter med folk, så jeg ringte Sparebanken Møre en dag og sa de ville hjelpe meg. Det, altså folk har lengtet etter dette siden 2006, når vi hadde en innehold der da, i Fila Chip oppe på Moa. Så er det voldsomt engasjement. Takk for at det har kommet så sinnssykt mange folk her. Nå åpner hallen. Det blir jo litt tale i starten. Det blir en liten, kall det befaring for alle som vil. Ta sin 10 minutter og gå inn og kikke. Vi skal ha litt show med noen skater som har flyttet inn fra både Oslo og Kristiansand. Sparkesykkelproffer fra Oslo. Og etter det så skal vi ha en liten konkurranse for ja, skateboard og sparkesykkel der session gir ut premia, og vi gir ut pengepremia faktisk. Men ja, vi har jo håpet i 6 måneder nå med dugnader. Det er jo helt utrolig.
Mitt navn er Viruk Trang, og vokste opp her i Ålesund, men bor og satt i Oslo. Og så kom jeg hit til nye skatehall i Ålesund. Hvordan jeg er her er jo for å, ja, hva sier jeg da? Støtte og være med på offisielle åpningsdagen. Og, ja. Jeg synes det kjempekjekt at ungene, så mange unger jeg ikke forventet skulle komme i dag. Og jeg ble kjempeglad at de er veldig lyst til å begynne å skate, og vi har sånn tilbud til de kan lære seg. Og jeg ser for meg allerede miljøet kommer til å bli kjempestort igjen, sånn som var for nesten 20 år siden. Liksom. Men sånn som noe tilbud vi har her i skatehall, så kommer det til å bli enda bedre. Og vi håper virkelig at Ålesund kommune kommer til å se at det er som en veldig stor potensial til å støtte mer for både skute og skate. Skating har vært litt opp og ned, for å si hver 10 år, kanskje hver 5 år, det kommer an på hvor det er. Men det har vært berg- og dalbane, enten er supertrend eller ikke trend, for å si det uttrykket der. Så det har vært litt sånn, noen får feil inntrykk om skating, og noen synes det er veldig kult å se på skating. Noen ikke har innforstått at det er lovlig skating, og noen tror fortsatt ulovlig skating, som var da før 1989. Men vi må bare stå for skating har blitt en OL-gren, og det har blitt sett sport. Så her må være, på kystlandet her må åpne øynene og se at skating er faktisk et sport, da, og en veldig gøy aktivitet. Enn å se det som på en måte en pøbel eller rampunge i gata i tidlig 80-tallet og sluttet av 90-tallet der også. I første omgang så blir det driftet på frivillig basis, og så ser vi på en bedre løsning over nytt og litt mer permanent løsning, men per i dag så tar vi dette selv på dugnad. Og så får vi en bedre løsning over nyttår. Det blir mulig å leie skateboard og skuter da. Absolutt. Hvis man ikke har utstyr, så blir det mulig å leie 50 kroner for en dag for å leie enten skateboard eller skuter. For et helårskort. Nei, du er ikke nødt til å være proffer helt tatt. Og samhold i skating, det er faktisk ganske viktig. Og hvertfall for min del. Skate alene, det er noe av det kjedeligste jeg vet. Man må alltid ha en kompis som hyper opp og girer opp til å sette det triks for det. Skating er en ekstremt teknisk sport. Du holder på tusenvis av ganger på å få til både en olje eller en kickflip. Og da trenger du kan ikke holde på med det alene. Så har du noen til å gire opp da, så blir, ja, man blir så glad når man først får det til. Ja da, altså dette er jo bygd akkurat sånn som vi vil ha det. Jeg er jo snekker selv, men jeg har jo bygd et par skateparker før. Men har du hatt en vanlig snekker som kom og bygde dette her, så hadde det nesten ikke blitt skatepart. Men vi kan jo fort forandre på tingene her også. Vi skater her et halvt år, ett år nå, så ser vi at dette likte ikke vi. Vi tar og bygger om. Det er veldig enkelt gjort, altså. I tankene våre så var det skateboard og sparkesykkel dette her var planlagt for. Så for det er jo et stort miljø i Ålesund for sparkesykkel. Nivået hos dem er skyhøyt. Jeg ser Fredrik Ulvestad og gjengen hans. Jeg tror ikke det var nødt for dem å fly opp noen proffer fra Oslo, fordi de hadde holdt minst like bra show. Nei, det er fantastisk kjekt. Ja, du ser at det er minste 4-5 år oppover, og alle holder på i harmoni, skulle jeg si, så det, ja, det er dette som gjør at det er veldig kjekt å støtte sånne tiltak. At du ser smilet og at det har det kjekt, og at det er trygt for deg. Det er en stor lettelse. Jeg er veldig kry og stolt over det vi har fått til. Ja, det med dugnadsgjengen som har stått på i 6 måneder. Det er rett og slett stolt. Jeg føler masse glede og lettelse. Nå slipper vi å gå gjennom en hel vinter der vi bare sitter ned i kjellerstua og stirrer på TV-en. Vi har en plass å komme til hver dag. Vi prøver åpent hver dag i hvert fall.
Ja, jeg har jo et mål da. Et håret mål om å være her en gang i uka, kanskje to. Spørs hva familien hjemme syns, men vi skal i hvert fall prøve. Det vil putte flere smil på munnen min hver uke i hvert fall. Fysisk så håper jeg å gå ned en kilo eller to. Jeg skal svette litt her. Altså, det er bare glede hele veien.